Hvem er dere og hvorfor demonstrerer dere I dag? Nei, vi Bamblefluggen, en gjeng med entusiaster med moped og lett MC. Vi ute og kjører, og vi bruker de veiene her regelmessig. Og her har vi ikke noen alternative ruter. Vi må ut på E18, ellers så prøver vi alt vi kan å komme oss vekk fra E18 da. Kjøre på lokalveiene. Dere hadde en demonstrasjon I dag. Hvorfor det? Det for å sette fokus på nødvendigheten på fortgang for å få en firefelt her. Å lage den veien som nå da, det burde da bare være en lokal vei. Den ikke egnet til å være E18. Moped og på E18, hvordan oppleves det? Livsfarlig. Det farligast du kan være, holdt jeg på å si, det å komme på E18 her, og der har folk som egen mye mer travel. Og vi har jo ikke mulighet til å følge trafikken, så folk blir utålmodige, så vi kommer mellom barken og veien for dem. Bør ungdom kunne kjøre på E18 her noe bedre? Vi har ikke noe valg. Det burde jo egentlig vært ny trasé da, og laget her til lokalvei, og da hadde det vært trygt og fint å kjøre og ferdes. Og vi hadde alle, både mopeder og syklister gående, hadde hatt alternativer.